Jeg kan lese opp hele lista. Altså, vi har Another Year, Bot, Bertern, Herman 1, Commander Root, Bot, Droop Dog, I can only assume it's a bot, FTO Payer, I believe is not a bot, maybe, yeah. Go with him, not sure, have this too, not sure, Ice Wizards, not sure. Ja, I don't know. There's a lot of people here. Martin. Du må kjøre en liten, if you're not a bot, please write I am not a bot in chat. Ja, du sa den etter for meg. Go ahead. Please do. Smiley face 60. Jeg 3D-printet med et UL ut enn noe som ser basically ut som en sånn afrokam. Og jeg drev til å bruke den til å komme skjegget og være litt deilig. Nice. Yeah. Jeg tok en sånn... Fucking 15 viewers, what the fucking what just happened? Du? Jeg en av dem, men... Hello? Fikk du legit 15? I don't know, it says 14, 15. Ja, gømmer på. Jeg reloadet da, så nå gikk jeg ned til 8. I don't know, dude. It's buggy. Kanskje den duper alle viewers når jeg reset til streamen? Nei, 12 stykker. Yeah, not 15 nå. Men ikke 8 heller. Det står 15, ser jeg på meg. Ja, yeah, same. Kan jeg reloade igjen nå, så 15? Alright. Okay. Do say hi in the chat, smiley face. Nå står det 9. Herman, hva om vi bytter rolls? Ja, men da soler du ikke her. Fans, nå vil jeg se litt action på stream. Ja, greit da, men da kan jeg soler ikke topp da. That's fine. Oh my god, jeg visste ikke at jeg var på topp donosen min. But of course you are, my good man. Of massive donations. $1. Pog! Yes! Ok, så jeg blir med for meg. Hva mener du med? Jeg kom hit da, bitch. Ja, jeg kom. Du går topp. Skal jeg gå junge? Yeah. Sure. Let's do that. I'm playing Ornn. Hello, it's Biggie. Yerpus. Jeg bare lukker for meg alt det dritet her i bakgrunnen, ass. Jeg mener du konkurrerer med en jente for førsteplassen. Førsteplassen i hva da? I norsk elit. Nei! Fjern du jævla, jeg. Fuck ass, bro. Jeg kan jo ikke vinne mot en norsk jente som spiller league. Det går jo rett og slett ikke. Er det mulig det er livet, da? Prøver du å si at jeg kan vinne mot livet? Clip it, send it to her, immediately. I'm mailing it right now. Bertern, get on it. Get on it, please. Åh, jeg tør ikke. Åh, ja, this lady. Vi har hacka systemet, det du må gjøre er... Every game, man. Red game? Red game? Blue game? Skjønner du ikke folk av deg, liksom oss? Hør om jeg har lyst til å bytte. Ok. Sure. Så er det ikke at man har kalt det også? Ja, Bertern, sorry. Men, Armin, jeg vet at du skal gå noen som kan hyperscale så jævlig hardt. Er det vel det? Det høres faen meg brunt ut. Jeg vet at du skal bare kakakakak! Jeg skjønner ikke hva det er som har skjedd med Rust. Sånn, jeg greier ikke å finne det. Det er offline TV. Ja, det er offline TV, jeg innså det. Hørte du det var noen heftig solo-Q her? Duo-Q? Det er faktisk sant, tilfeldig person i chatten, som jeg ikke kjenner. Det er ganske heftig høy, Tore. The one time I didn't ban him, because I was playing top.
Rust har slidet litt monies to offline TV, og så har det payet opp veldig. Yeah, sounds right. Tore, er du her? Ja. Hva er det du går som på rundtiden på Aurelia? På Aurelia? Du går Conquer, og så går du... Jeg husker ikke hva det heter. Alle på venstre side. Nei, på høyre side. Yeah. Og så går du... du går Raven Center, og så jeg kan bare vente, jeg kan bare søke. Er du sikker på det? Burde du gå Time Warp Tonic? Det er litt sånn svært. Ok, det du går er at du går Presence of Mind, du går Bloodline, du går Last Stand, og så går du Sudden Impact og Raven Center. Dette her høres fremme ut som en Chad-build. Go it. Go. Alpha i topp, så jeg går faktisk Time Warp Tonic. What? Du vinner jo. Jeg skal beta bitch. What? Hurry me. Eller hva tenker du, Tore? Inni Malphite, går jeg Chad, eller går jeg passe på? Ah, there you go. Updated. 8 years now. No longer 15, Peppa Hans. Ja, det er 9 for meg. Ah! 9 viewers. Pog. Hvis jeg sier Pog mange ganger, kanskje det kommer. Nei, de lever, fordi at Pog er ikke lov på Twitch lenger, vet du. Det er jo det. Det er bare en 9 Pog. Ah. Se. Pog. Ah. Så, hvordan er det man... Kan man gå... Hvordan er det dere ser den? Norsk League. Hvordan i helvete? Jeg tror hvis du går inn på League, så ser du liksom innen regionen, eller whatever. Ja, League. Norwegian. Styreplis. Ah, jeg er på andre plass. Fuck, ass. Ja, er det en styreplis pils pluss nuen, eller ikke sant? Jeg er ikke pein. Nei, hva er denne personen her? Jeg går og skifter klær, for jeg går jo bare rundt i øl, og det er klistret, og det var litt ubehagelig. SMH. Jeg tror hun ser på bakgrunnen. Fordi at jeg driver og ser på den andre mest streama norske streameren, selvfølgelig. Under meg! Ja, selvfølgelig. Hør meg, jeg har lyst på Redemption Game nå, jeg har ikke lyst til å suge lenger. Du trenger ikke det, bare kom topp. Kom topp? Ja, kom på meg. Hva med, hør meg, hva med dette her? Du ser hva jeg gjør, ikke sant? Ja. Du liker dette her, ikke sant? Jeg liker det veldig godt. Jep, det er... jeg kan egentlig komme rett etter. Ok, ok, I like it. Ja, det betyr jo at jeg helst har lyst på leash da. Ja, du får det, jeg skal også okay. Passe på at jeg ikke kommer. Men, ja. Jeg vurderer... å ta Raptors først. Men da har jeg kanskje litt lite håpet. Jeg kommer med en gang, Fuck it. Oi, halva. Hvordan var det? Ja. Yeah. Jeg må spamme litt emotes. Da må du ikke gå over her når du skal komme til hjertet. No, I won't. I'm actually gonna do this. Go down here. I'm gonna go back around here. Okay. Maybe mega bulk support. Sånn, opp her. Og nå burde Jenka ha sett meg at jeg har gått hit, men... så jeg kan være bot også, i deres øyne. I hvert fall inntil videre, da. Åh! Pog Place, botlane vår. Dette kan bli jævlig episk. It's fine. Jeg bruker flash. Det er smart, men jeg bruker. Flash? BOOM! Jeg gir den. What? TP? Du, vi kan faktisk punish han så jævlig hardt akkurat nå, jeg bare sier det. Det er det jeg liker å se. Ok, jeg kommer da. Okay. Helvete! Fy faen, du holdt på å skremme meg ut da. Jeg holdt på å krasje rett inn i vegg. Holy shit, du er så loud. Hva skjønte du? Oh! I helvete, er det som foregår med lydene? Jeg har lyst til å gjøre det, men jeg måtte jo betale for den streamen der. Thank you so much for the 5.5... Oi, what the fuck? Den donerte faktisk mye. $5.5 donation. You can come to my room later, I know what you want. Hva er donation-lyden? Det er faen meg Soviet Anthem. Det er bare første tone, og den er ufattelig høy. Og jeg glemmer det, for dette er sånn... Jeg vet, det er flere år siden jeg har blitt donert til. Holy shit, thank you, Bertha. Den er annen kul. Jeg gikk jo time-up-tonic-greier.
Jeg fikk ikke til å donere noe mindre enn 34 danske kroner. 34 danske? Hæ? Jeg har ikke sagt noe limit på det. Jeg fikk ikke... Jeg tror jeg kan bli denne kvassmus. Men det er noe weird, altså, fordi Tore snakket om at han måtte betale jævlig mye. Jeg måtte betale noe... Jeg måtte betale noe til Streamlabs, og det hadde jeg faen ikke lyst til. Hva? Du måtte betale til Streamlabs? Jeg har sikkert derfor det... Så var det som PayPal? Ja, og PayPal, jeg bruker den. Det var anskrevet. Jeg liker ikke dette her. Men så er penger i danger og inn. Jeg har vunnet på streamen min, altså. Det er stomp. Vakurim er der også. Det er sånn. Utrolig mye enklere å vipse enn å faktisk gå inn og donere ordentlig. Faen, ja. Yeah, Bert. Hva, hvorfor pengene er missing på meg? Hva i helvete skulle jeg gjort i denne situasjonen der? Okay. Ja, ok. What the fuck? Har ikke vært litt inn til... Faen, altså, jeg driver og trykker på knapper her, altså. Nei, skriver vi. Holy shit. I will update the donation list after game, yeah. Wiki face, smiling emoji. Ah, not gonna lie, early game, det er litt abysmal på grunn av shenanigans vi puller her med, men... Du har TP, du. Men det wave der er litt aids. Han freezer. Holy shit, det er det. Det går kjempefint. Da går jeg bare opp til litt. Men... Vet du hva, jeg må nesten back her, ass. Også må jeg gå bot. Jeg har aldri forstått meg på folk i Borilla som er sånn, jeg friser når motstanderen backer, sånn at han ikke mister minions. Og du slowpusher inn i han. I don't know, dude. Altså, oh. Alle disconnecter her, de må faen snart fikse det. Det er ikke på... Nei, jeg tror ikke på... Hvor er, vet vi hvor kameraten er? No. Yeah, no, just run. Blitt is om, mann. Hva er det han vil at jeg skal gjøre med? Med den informasjonen, hva kan en Nunu som har én health crystal og boots gjøre? Hm? I botlane. Hvor det ikke bare er blitt stand. Åh, dette er så kjedelig, kar. Åh, my fucking loser. What name me? Jeg har lyst til å vite hvor han er. Der er han! Pog, hør meg, you found him. You've discovered the secret. The secret gamer. Åja, han er ikke bare litt med høyre levende, da. Next time, just give it up. I have learned the true value of friendship. 43.
Yes, jeg lagde en Omega shitpost på Alistar min, der jeg bare skrev I play Alistar. You can ask me anything. That's pretty good shitpost, not gonna lie. Den Ekrimen her spiller en sterkere champion, merker jeg, nesten. Feels kind of weird to say it, men det er derfor jeg alltid vender om. Fordi jeg klarer ikke å spille han selv. Hvorfor har jeg sånt? Nei, han er ikke. Han botlane nå. Er han? Ja, gang. Jeg legit backa nettopp fra gank. Døde nettopp fra gank i botlane. Men det. Jo. Hvor mye evne sier du å sitte ut i boots? Vanlig mengde for ikke speed boots, hvis det er mening. Tror jeg. 45 sikkert, en annet. Det er vel noe rundt der. Det er ikke så lett å sjekke, for jeg vet faen ikke hvor sitt boots ligger. Det er vel her nede. Boots? Ja, men hvilken av dem er det? Der, 45, ja. Men jeg kjenner dem faen ikke igjen, de ser så wack ut. Før så de dårlig ut, men nå ser de wack ut. Nei, de er kule. No, they look like every other boot. No. Jo, det var en annen farge. Herman, du har ikke tilfelligvis lyst til å fighte han. Hva? Han stod ikke der. Kommer du? I'm over here, men det er også alle andre. Ja, de er det. Ok. Skjøv at midway, min heal, min valg. Alle kommer etter meg nå. Jeg møter deg, jungen. Bare sende ballen. Fy faen, jeg overlevde. Gud, hvor god jeg er. Wow, wow, wow. Er du særlig? Skal jeg noe fun i nåt, kan jeg la? Så lenge etter chase nå ferdig. Da-da-da-da-da-da. Inn kommer fuckings S-redult. Hvordan blir det at jeg er 0-2-0 der, faen hans? Yeah, I'm so garbage også. Jeg skjønner ikke hvorfor vi ikke får kills på gangst. Jeg må jo bare time gangsten min helt forferdelig hele tiden akkurat nå. Og det gjør jo til at jeg bare faller av så jævlig hardt. Og spesielt når du spiller med en jungler som kan ganke like ofte som meg. Bare oftere, egentlig. Plate, det er ikke greit. Ja, det var jævlig dårlig av meg, men det var bare fordi det var så jævlig stress. Hvor lite gutta våre var inne. Nice. Det er det jeg liker å se. Det er ikke sånn. Back. Why? Ja, så rører vi. Nei, hva takket? Hvem var det som TP'a? Åh, dum. Jeg bare trodde det var deg, for helt ærlig. Jeg trodde jeg ikke hadde kult litt. Tjue sekunder på den draken her, det kunne ikke vært litt bedre timing, whatever. Den får gå til han om det må. Han drep meg, hvordan gjør han det? Er det Dragonball nesten? Det er nok tonikken, ass. Uronisk. Den dealer dritmye damage.
Han spiller jo som en jævla idiot. Han vet ikke hva jeg gjør. Han er jo Garbage. Han er jo brukelig. Ja, ok, game. Lucian, fuck deg. Ja, ok, ok, ok. Ja, den er helt fair. Yes. Det er fett med farme. Det var bra, Ivan. Free gank bot. Altså, jeg kan jo ikke bare ganke bot og top samtidig. Jo, skjønner du ikke. Holy shit, den hackeren er på vei mot meg. Jeg kommer, jeg kommer. It's fine, da. No, no, no. Ok, what? Jeg bare i helvete. Hold on. What the fuck? Yeah? Yeah, yeah, yeah. Nice. And there I have pork, so I'll travel back here. Okay. Ok, dette er bare smeltende, herregud. Jeg bommet ut, det er du hadde. Har du lyst til å komme på? Du, jeg er litt opptatt med å bare slå på turret i midlen, ass. Nå skal han la. Jeg tok nesten hele turret i en runde. Jeg tok hele turretet. Ok, hvordan er Neime her allerede? Neime? That's a Nami in my book, holy shit, what? Nami, blah blah blah. It's just funny. Nami, nee! Oh my god. That's a Sabaton. Det er mulig, Jon kommer til deg, tror jeg er det en penger. Ja, du, jeg kan ikke spille bot, så jeg, det hele tiden. Det må jo være, ja, han er det. Det var det jeg tenkte. Skal de dive med han, liksom, eller hva er planen deres? Ok. Han tar, ok. Han tar vården min. Nei, de tok Warden. Da ser jeg en igjen. Jeg tror det var... Åh, hvis jeg hadde hatt teleport hadde jeg så vært inn. Jeg drev han der, han er jo helt alene da. Som vi ordner en gang til, kan han også prøve. Han var bare midlen. Men det er mulig han back-off for å gå topp, det er vanskelig å si. Ja, det er det back-off. Oh, nei. Hva er det som skjer? Sekka topp lane! What? Det der traff meg, og ikke det hele tatt. Jeg kommer oppover. Bare back helt opp. Jeg kommer gulp. Ja, det tårnet der, det er jævlig dødt. Pass på, Esrylult, Esrylult! Faen, drit den jævlig dritten, ass! Esrylult, han, karen her er helt sjuk. Hard retreat, my kill. Hvor skal jeg kanskje? Der da. I'll just save it.
Det var faen meg omega slick. Det var bare alt funket. Oi, sure. Jeg må bare... Du trenger ikke å pushe lane min. Jeg pushet over hennes. Nei, jeg pushet lane hennes omega, bro. Big. Sarai, bro. Sarai, bro. It's right, it's okay. What the fuck's gonna do? Kuk. Oop, fuck. Oh, better just hit it. Han er bare vekket, ass. Oh, er du selv? I don't understand! Det er faktisk helt sjukt, ass. Er det noe? Jeg skjønner ikke hvordan han klarer å gå med meg. Real shit. Han er 2-2, liksom, og du er 2-5. Kan jo ha noe med det å gjøre. Han har... Ikke, han har jo dritmyg mindre form enn deg. Det er så den han har på. Ja, det blir ikke noe annen Harald, bare du. Den dør... Altså, han... Blir det å flyse over kommet? Det blir litt vanskelig, ass. Ja, liksom dra det inn dit, og ikke la deg treffe det, liksom. Så kommer jeg. Jeg kan bare tank aggro her, ass. Ja, bare gjør det. Hva faen er det som er... Hva er det her? Hvis jeg er til den... De klarer ikke å ta den på 10 sekunder. Det tror jeg ikke på, liksom. Alright, I have a build now. I'm playing the game, finally. Vi har bare 20 minutter inn. Ok, det er ikke helt krise. By the way, man får etter bot. Ok, da burde jeg gått opp da. Jeg har tre. Hvor kan jeg sette? I run all the way around, and then I finally... Oh my god, så blir jeg bare hooka, stønna. Faen, jeg så krise. Jeg sånn, bare ble hooket over. Så jeg gikk rundt for å prøve å hjelpe han. Så dasha Yon over mult. Malphite ulta inn, og så på en eller annen måte kom alle sammen inn dit også. Så måtte jeg snu og gå hele veien rundt. Jeg fikk ikke gjort noe nesten i hele den segmentet der. Bare fordi at det var jævlig dårlig timing. How's calibration going? I'm already calibrated stain, and I'm low silver. Og så har jeg tapt masse games etter calibration da. Smilfjes. Som man gjør. Der var de, ja. Ok, vi backa der borte. Yeah, hvordan går det med deg, Stain? Oi, halla. Oi, halla! Litt mer enn det bargen er for deg, ja. Jeg vet ikke hva han ville ha der, ass. Hva er det de pinger meg for? Jeg skjønner ikke. Du var mute. Ja, men det er sånn...
Jeg får ulten og igniten hans, og jeg taper ingenting på det. Jo, det er jo det at Mountain Drake spawner om 40 sekunder, altså. Oh no, I'm in base with full HP, what am I gonna do? Oh, fuck, er det rett å gi meg? 4-1? Åh, Bert, Steinpog, I mean. Bertstein. Og hvis de kommer for å stoppe meg, så får dere dragon. Holy shit, ingen... Hvorfor er lava vårt borte? Hallo? Hvor er lava vårt? Jeg vet ikke, vi prøver å slå på malta ut da. Hvor lenge skal jeg flie den jævla karen her? Your bronze one, fam? Pog... Hæ? Var det bare meg og Bard som møtte opp til Draken som ble pinga 20 ganger? Jeg sa jeg kom til å... Ja, men... Alle de andre? Jeg skjønner det ikke, men whatever. Cool cat. Ah, rake the cat. Oi, det er veldig av blopp. Hva er blopp? Jeg har aldri hørt det lese det. Kjære, ingen altså. Jeg tror han kanskje skrev, I really a bro. Rake the cat, rake the cat, Jesus Christ. The cat has been raked. Er vi? No, we're not in, we're not in. Someone pinged in, pinged in. Skal fra 1 til 10, hvor mye waste har vi på han der? Jeg er waste av 0. Ok. Hva er det Draven skal? Ok, ok. Dude, I'm so stunned all the time. Hvor... Åja, det er min feil, fordi det er inter i midten. Ja, nå skal man lie. Den der hadde ikke vært en interfight om vi hadde vært flere der, men da var det en fantastisk fight. Men det var jo gutta, Draven og Annie møtte jo ikke opp i det hele tatt da. Ja, nei, jeg skal bare si god natta. Natta. Ikke på deg. Nå. AFK, hype. Calm, fuck us, overpower. Calm? Charles 6. Charles? Ja, jeg mente ikke å si Charles, jeg vet ikke hvorfor det kommer Charles. Det føltes weird, så kunne jeg sa det. Jeg bare skal farme den, åpenbart. Hvordan skal vi ikke det på han? Kha'Zix er kort for Charles Sigvart. Skal vi fighte? No. Er du sikker? Ja. Yeah. Very, very sure. Du er liksom midt i sølepitten akkurat nå. Så la han ta redbuffen da, faen. Hva i helvete skal vi gjøre for deg? Hvorfor pikk jeg velja når han ikke vet hvordan du skal velja? Ok, no, don't go, ready? Please, just tre barn. Ja, stopp her. Nei, ikke nå. Nei, jeg ser det. Jeg tar det med hurtig, kom. Ward eller noe, hvis vi har noe. Ja, herlig. Var det ingen som gikk den der? Actually, noen? Go. Gull. Nei, nei, nei. Nice. Nice. Åh, man, du spawner om 1.30, ja. It's my bad. Faen, jeg har nesten 10 set per minutt. Det er litt... Litt til vi one-shot den. Sikkert, ja.
Klarer å chase han. Ja, yeah, really good things around here. I heard that. Jeg står noen, tror jeg. Whatever, vi må back off her. Jeg må defend the base. Oh my god! Don't greed. Ja, nå tar jeg bot over. Gjør du det. Ja, jeg er fullstendig klar over at Mountain Jake spawner om 30, men det, alle lanes blir pushet inn. Ja da, ja da, ja da, ja da. Holy shit. Slutt å klage så jævlig. Det er jo ingen som har gått her for å jobbe med den. Det er jo bare helt tragedie. Jeg tar den der. Ok, jeg går. Oh my god! Hva tenker du det? What? Den er god. Out, out, out. Han vet ikke, den her er faen meg god, ass. Hvor langt kommer den her, da? Mid. Jeg trenger ikke backseat gaming at all times. Fuck. Har du ikke mutet den også? Nei, selvfølgelig ikke. This serious, I'm serious danger right now. I have 20 seconds on my smite. Ja, la oss gå. Å, hvis han går for deg, så... Det er at jeg er her. Ja, men jeg dreper den mannen. Hva har du den også? Nei, jeg har den jo ikke. Jeg sa 20 sekunder, ikke 3. Kom igjen! Hvor faen er han? Oh, man. Jeg føler at jeg gjør mye, men så trykker jeg på tab, og så ser jeg fruits of my labor are nothing. Jeg gjør legit ingenting. Det er så tragisk. Jo, vi er en drake under soul. Ja, men... Ja, det er ikke noe. Jeg har 9 assist, liksom. Det er jo helt krisestemning. Networthen er jo negativ akkurat nå. Ja, ja. 10. Hvorfor går dere inn? Hvorfor går dere inn da? Ok. Nei, jeg vet ikke hvor jeg er, henger jeg. What, jeg døde! Hva mener du, what, du døde? Det var hacker. Det var ingen som burde opp meg, jeg tror det var en stray. Jeg så ingenting, jeg. Jeg så legit ingenting. Det var ikke en stray Ezreal ult, i hvert fall. Nei, kul. Ja. Og selv om jeg var 3 stykk, så var jeg jævlig sterk. Faen, jeg er skole i morgen, men jeg har ikke lyst til å endre på det. Å, faen, sånn. Har dere lyst til å ende på en trivelig flex? Om jeg skal være helt ærlig? Egentlig ikke. Hva er det som helvete som folk har her, da? Seven Nations. jeg tror jeg skal faktisk solo et game. Top Dof? Top Dof, lol. So huge. Top Dof. Hype. Top Dof. Men jeg er så svak early, og det er fordi at jeg ikke får ganks. Det er, eller jeg ikke får til, får til ganks. Det er det nå. Er det noe jeg kan gjøre for å fikse? Vet du hva, Bertan, du har ikke lyst til å solo bua? Jo, sure. Ok. Jeg trenger alltid en liten ku i botten. I'm playing Blitzern. Ok, that's acceptable. Spilte nettopp mot som Blitzern, så... Ugh.
Jeg er nå på laget, vi har oppgradert itemet mitt. Why? Hvilket level er han da? Tore? Han er litt her. Hvilket level er han i? Han er 16, men han er oppgradert i karmaet sitt, hello. Fuck. Eller nå jo han er. Ah, nei, det gjør han ikke. Oh shit, I have first pick. Unleash it, Bertrand. Du har ikke egentlig lyst til å picke noe for meg. Jeg har alle Star Oblitz. Jeg kan gjøre det. Det har vært veldig deilig. Jeg bare hover ranch on folk, skjønner du, kanskje? Gud og AIDS der jeg møtt. Jeg har lyst til å lære meg Hecarim, tror jeg, kanskje. Han er sånn hypercarry jungler som jeg føler at kan, jeg kan spille. Bing-plong. Bling-bling-plong. Kanskje det er sangen? Jeg kan ikke gjøre det. Bare queue opp. Plin... Jeg tror ikke det er sangen. Det er litt Dark Souls-musikk. Plom... Åh, fy faen, den lyden der. Jeg hadde hjertet mitt stoppet i millisekunden, synes jeg at det var fordi du pikket den på meg. Hva vil du ha? Blitzeren eller... Inni Leona? Let me see... This is... Hva er det som skjer med at jeg ikke spiller her? Jeg vet ikke om det er Blitz. You get the Blitz. Åh, Kale. Det er sykt å melde. Det er, dette kan bli pog. Så lenge han ikke er inntil Garen early. Bling, bling, bling. Faen, dere spiller nå. Hæ? Bling. Ja, fortsatt det, ass. Nei, musikk. Det er... Gwyn. Lord of Cinder. Dark Souls soundtrack. Bling, bling, bling. Ok. Ja, la oss queue opp litt opp i hytten. Ok, vi har ikke... Hopp. Jeg var bombesyk på at jeg hadde blitzelskin. Nei, det var Nautilus da. Nautilus... Hør du om at en Heimerdinger er top lane? Fy faen, jeg vet ikke. Spilte med en Heimerding som shredda. Did you just fucking say the Heimer, N-word? Hva er det han heter? Volleybear? Paul Lustein. You know the one, Bertrand. Paul Jefferson? Nei, nei, nei. Dark Souls 3, boss nummer 2. Slash 3. Dark Souls 3? Yeah. Boss nummer 2 eller 3 ish? 2 og 3 ish, ja. You know the one, Volleybear? Vort. Vort er det. Volleybear, Vort, what's the difference here? What the fuck? Oh my god, dude. Volibear, Vort, Paul Jefferson, what's really the difference? What? Alright. Så... Midt i denne der så er det en 3 minutter lang video. Som heter Vort Boreal Valley Boss Fight Walkthrough. Så den kommer til å bare måtte høres på oss. Så... Med mindre noe er keen på å skippe. Colvin Morgana. Kinda hot. Kinda smexy. Kale vinner ved det. Holy shit, what a Chad move. Ok, hun vil ikke der likevel, jeg guess. Yeah. Du er egentlig en helt psycho en ved hvis du får en hook. Yeah. Men Morgana bunger jo middag, så det skjer jo ikke.
Dette her kan være jævlig skummelt, fordi om de har invadet oss gjennom... Ok. Ja, det er lov, da. Mulig. Nei, det er kult, det. Oi, Dongra er mid? Har ikke de tradet? Nei, glem det. Han skulle alltid være det. Yeah! Jeg er et damp-lokomotiv. Det er... Jeg er et damp-lokomotiv. Faen, har du spilt Blitzern en gang tidligere i dag? Mhm. Ja, jeg følte det. Jeg fikk et litt sånn déjà vu-moment. Altså, tenk på hvordan du kom til å maile den uten å ta aggro med, tror jeg. Det var da Herman... Omega Carrier. Okay. Og så var jeg rustet inn i ånden. Ah, det er game. Jeg skulle rustet en mobba. Vel... Han spilte jo i ånden da. Bare spar på spelsa, husk. Jeg kommer alltid. Hvorfor må Carys bare drepe creep så fort som mulig, sånn at jeg ikke får XP? Nice. Alright, perp. He doesn't want a junk. Eww! I take the turret there. Begge flashene i. Yeah. Dere burde ha en ganske easy early nå. De må back for det der, liksom. Ja. Det må vel det. Med mindre de har lyst til å bare ikke backe, da. De kan jo for så vidt også gjøre det. La meg kjøpe den jævla støvlen her, da. Pog, that's what I'd like to see. I don't get the assist, though, but that's fine. That's fine. Is that Albidoto in the bottom lane playing Blitzcrank? You are correct, that is Albidoto playing Blitzcrank in the bottom lane together with a misfortune. This can only end well. Famously, Albidoto is an amazing Dota 2 player and just as good of a League of Lug. Holy shit, dette her er vel kanskje walkthroughen. Munka Giga. Is that the real Jostein Shrek No! Fuck! Please, someone! Two people ping, they're coming, and then no one comes! I'm so fucking grr. Jeg har ikke smite for den andre da. No, fuck det, jeg må ta skuttle, bro. Kill pussy, eat ass. And I'm all out of it. Jeg kommer nå med en gang. Der er speedboosten, en av min. The stun, Bertrand, you're such a fucking god. Jeg tror jeg stønner han. Dere får han, ja, der. Hit the fucking man! Holy shit. Sorry, men der var det bare litt sånn... Hun bare sto ved siden av ham og bønga. Oi, oi, oi. Rope klokka 1.30. Nå foreldre og hele familien har lagt seg. Hype. Just hit the man. Det har jeg ikke gjort på så lenge, det tør jeg ikke lenger. I know, jeg tør ikke selv. Men nå er jeg bare sånn... Jeg bare... Jeg ble så sur. Får noen traumer tilbake til videregående, da... Fatteren kommer og sier, skal vi jobbe i morgen? Ja, trauren tilbake når foreldrene mine banker på døra. Full soveoutfit. It's 3 AM! Jeg bare, I know! I'm sorry. This car just to be cheating. Oi, det er det jeg liker å se. Husk at han kan drepe etter han er død. Ja, han traff meg et par ganger med spells. Oh, that's the sound of the boss fight being over, I'm assuming the music video is almost done. And then we can move on to the actual music video. Holy shit, dere... Det er full brawling, Sarnas. Jeg bare pusher den vekk, løp, Bertrand, sånn real shit.
Jeg bare tvinger den til å fucke helt off, liksom. Jeg hadde tre stacks på support itemet, jeg vil farme. Good. That's fine. Share a creep? Ja, oh, sure. Share some creeps. Share this thing. Yeah, share the big creep. Yes! Okay, I'm back in. Thank you. You were making me very sweat. They're gonna be so mad when they found out they put mayonnaise in their socks! The fucking fools! Imagine! They're just opening their locker and taking out their shoes to go for a walk, but then there's fucking mayonnaise in their shoes! The looks on their faces, their feet, mayonnaise. Oh, Jesus Christ! Jesus Christ, I'm not- He didn't even know! Han gjorde det bare fordi han døde, sikkert. Han gjorde det bare fordi han døde. Det er faktisk så tiltende. Åh, oh, I'm so sad now. I was so close. Jeg kommer inn i lane og Isrum selv ikke å stå noe annet sted bak tårnet. Holy shit. Ja, men deres lane er jeg litt sånn ferdig med. Nå må jeg redeem meg selv etter å ha blitt fucking stream-sniped av Karthus. Holy shit, jeg var akkurat tom for alle healsa mine. Yeah, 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 let me fucking do the raptors first. Jeg er jo nesten faen meg død. Ok, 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 he hit him with a snowball. Beach ball, something like that. I don't know, dude. I mean... We die. But... Hvorfor pinger folk meg hvis de ikke har lyst til å ha meg inn på millisekunder fordi de tror at... jeg vet ikke hva han vil. Han pinget sånn 5 ganger på meg og på midlane sin og på alt, og så bare... Da forventer jeg liksom at han har et eller annet faen meg sjukt S. Som han kan dra ut av rassølet sitt. Det var jo mega inntil meg. Men... så det er jeg fullstendig klar over. Mayo is a trick. Nei, in the Drake pit. Ja. Jo, Johan er der. Kan dere få vision på Drake? Yes. Bare skrem han vekk om du kan. Hukk han ut av pit om det går han. Kan du klare dette her? Han burde kunne dø, blant ikke det? Mayo in the Drake pit. The white Drake is spewing mayo all over the Drake pit. Watch out, guys. It's getting slippery. The blood of two junglers are already dead. The blood is dead? Hold up. Det jeg har lyst er at han... I'm just slapping the tower. Oh fuck. Oh fuck, bro. Du. Kommer deg ut av den her, eller spilkvess? Det canceler ulten hans også! Deilig. Åh,
don't step that far up. Oopsie. Du kommer til å bli... Hun kommer til å synes du er jævlig obnoxious snart, jeg bare sier det. The music! Ja, den hørte det endelig. It's Wart of the Boreal Valley. I'm getting the speed boost. There we go. Oh, there's a stillivision thing there. Oh, pepper hands. Try to time it. Too late. I'm going for this thing now. Actually, this thing... Okay, I just met the wild carpus. Fas, han dealer damage. Elsker den MF-en der. Hun så awesome. Yeah. Du, musikken overbært her. Har vi noen andre... Ok, wait. The Pants. Soul of Syndrome, jeg skrev. Nei, det var akkurat det jeg skrev! Holy shit, det var halvveis innom Soul of Syndrome. Ah, pilfingerdansen. Ja, jeg er på en... Nei, ja, ok. Det var dit jeg skulle liksom, men jeg døde. På vei dit. Fuck. I could have been the hero. Yeah. That was too slow. It happens, Bert. Don't sweat it. Ah! Tore. Og så spiller du. Fucking. Fuck deg, Tore. Ok. Thank you. My pulse is now fucking sky high. Jesus Christ. Oi, oi, oi. Nice, det var akkurat det jeg løs på. Joink. Fy faen. Nei, tusen takk, Tore. Det var jævlig digg. Fy shit. Twitch. Might as well. Skader ingen, andre enn han. Fuck, det er fest i topplin. Nei, jeg har fått spottet det ikke. Oh no, I won't make it. Ok. Fucking doesn't matter. Jeg hørte nettopp lyden av den... Ja, der da. Bling, bling, flå! Cool. Jeg gledte at det skjedde. Jeg er så latterlig feit. Ja, ja, gutta. Gå og legg meg. Ja, natta. God natt, Lucy. Hun kan gire den jævla roboten. Fy faen. Ja, ja, vi snakkes. Ha det. Snakkes. Vi snakker 07. Du, that might be fucking dick deep in death right here. Jeg har ingen måte å hylle på, jeg dør. What the fuck? Ja, ha det. Tore, smilfes, XD. Jeg var litt stresset her. No, I missed! Oh fuck, den fighten her ser litt krise ut. Jeg vet ikke. Klarer du det der? Å få hun? Med en Q eller annet? Åh, fuck, hva er det som død?
Jeg er på vei, men jeg vet ikke om jeg rekker det. Det er så veldig, ass. Det kan jeg, jeg rekker det faktisk. Han kommer herfra. Nå, ok. Hva er han pinger etter? It's the curse of Glimblitz. If you miss the hook, you get the ping. Hvorfor ping? Oh my god. Yeah, I'm fully aware that fucking Herald is up. Den viktigste objektivet på jorda. Jep, se for deg om du misser en Herald, da. Holy shit. Herald has been up for 10 milliseconds, and it's not been cummed on yet. And it is alive. Jesus, what the fuck? Holy shit, han dealer veldig mye damage, han. Han dealer så piss mye damage. Kanskje ikke kan bilde... Kanskje jeg må bilde... Wait, hold up. Det dealer for det mest tapet damage, ikke? Er det endelig Spirit Wizard first item? First tank item? Bot trenger defense. Men jeg skal på dragen. Ja, de hadde movers. Ja, ok. Sted. Pepper hands. Wait, hold up. Den her var stått svirende. Jeg må møte opp på dragen. Men du kan ta dette her om du. What the fuck stunt du? Skulle du klare dette her, eller? For jeg... Timeling is too low to fight, at least. Kan jeg få litt assistans her? Det er så jævlig weird spacing her akkurat nå. Thank you for helping, Ezreal. Nice. Ikke steppe opp han her, da. Wow, ok. Ikke være pissig. Jeg tok et gull, ja, men en mann da må da ha litt gull også. Morgana er 5-0-3, kan ikke jeg få et kill, liksom? Holy shit. Jeg gikk denne så, jeg har gækket det konstant i hele gamet. No. No. You took my kill, were you into the game? Yeah, you remember that one time, Nunu? Halfway through the game, right after the Drake fight, when we kept fighting unnecessarily? Yeah, that kill, that would have changed the game. I'm banging pretty hard with these runes. Hva slags runes går det? Bare standard aftershock demolers, second wind overgrowth, så har jeg mana flowband og transcendence som second wind. Ah, ok, det er jo greit. Burde det være Kale topp? Ok, hun hadde pushet litt langt ut, kanskje. Jeg kjører bare en liten full greie. Are you dead? I am the one. Nox. Monkeys. Why not? They are Stridebreaker. Okay, I see. Aren't they? Yeah. Can I defend the top here? I survived season 8. Okay, that's fine. Our killers. Yeah, I come for the Schmidt.
I don't know, maybe here? Bare cut it og drop den der. Jeg har ikke velias for quick escape. Load the turret. Hit it, hit it. Fuck us, fuck, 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 fuck. Maybe not. Maybe not so fuck. Ah, I'm too far out now. Okay. Okay. Can't do shit, man. Factual statement. Jo, det var det. Jeg NF drev å baita ut sånne jumps hele tiden, så jeg kunne ikke etterpå. Sandbag. Powers. Yeah. Føles det deilig å bare gå et semi-standard build, ass. Spirit Visage er jo ikke egentlig i standard build-pattern, men det er ikke så krise når jeg har... Oi, oi, oi. Litt sånn fight mid her, kanskje, Mark? Du, der var du også, ja. Stunning. Don't die, Morgis. I pinged it twice. Dun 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 dun. Oh, I'm completely boned though. Whatever, it's fine. Piece of steel. What, jeg hadde kjøtt den? Ah, ok, det er litt jent av meg. Jeg visste ikke at jeg hadde det. Jeg har jo... Det var 3, 5, 9. Med 100 farm, hvordan i helvete hadde jeg kjøtt den? Don't know. Det ble veldig gjette hvor mye ability power jeg har. Holy shit, du har null! Of course, I'm Chad. Yeah. It's not like you scale with ability power or anything. Det der er en litt av omfang. Jeg tror ikke dere har lyst til å være i. Ok, I'm good. Ok, I'm trying to go there as fast as I can. Jeg vet ikke egentlig hvordan Chirellias speed... Hvorfor står det tre der? I don't know. Fair time, try to get out right now. I'm here. Wait. Jeg trodde jeg spottet noen her oppe. Jep. Not bad on Garen, indeed! Yes. Ja, vent på Kael. Jesus Christ, take it then. Someone please, the burn. Ah, nice, Jesus. Nobody wants the red buff? Okay, whatever, let's go here. Faen så mye ping det foregår her, holy shit.
Ping ping pong da liksom. Fuck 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 fuck, I want out. Ja. Han er død. Og så er Kael helt alene. Tenk på hva du skriver nå, Bertern. Er det noe bekjent? Yeah, it's accepted. Ja, så det er Karthus er biggest damage her, for å være klare. Han er tross alt 13-8. For kill him, and then he still deals the damage. No. Her er det Force of Nature også. Det er ikke noen sånn big magic resist item. Wait, immobilizing a champion causes them to take 10% increased damage for 4 seconds? De har endret Abyssal Mask helt. The Abyssal Mask is hyperbog! What? I didn't know this. Jeg trodde den fortsatt var samme item, den heter det samme tross alt. Vi har hatt en sånn greie med å oppdatere navnene når de endrer på itemet. Faen, den der, Baron, den er død, den. Det rekker jeg ikke, tror jeg. Fuck it, I would have made it, damn an idiot. Are you sure you're not making it? Yep, I'm very sure I'm not. I'm not making it now, that's for sure. Oh, I'm so slow, dude. Didn't realize that's my bad. Hype. Fuck, ass, det der er en Karthus. Ooh, let me out. Han poppa. Hvorfor kan jeg ikke pinge? Hello? Better run. Oh fuck, det var en av folka våre. Oh my god, dude. Han er så rask. Skal vi ikke fighte han? Nei, ok. Bertha, ikke dette her. Dette er ikke tid. Ok. Ja. Oh no, hun ble separert. Klarer vi å redde han? No. Ja, jeg har ult, men det, vi får ikke ult den her. Er du? Jeg er safe alle bare. Jeg tok ikke sjansen. Forstår du? Shit, dragon. Ja, yeah, no. Don't come. Ja, ah, ok. Ja, nei, men det er greit da. Slipper jeg å hente litt hardere. I guess, hvis vi bare shoved the waves, så burde de ikke egentlig klare å få brukt den jævla Baron Buffen sin sånn kjempebra. Men alle har vært... Hva er det de driver med? De backer dem, i stedet for å shoved waves? Jeg skjønner ikke. Jeg har lyst på en board der. Ja, ok. Come on, grumpy boy. Ok, de dealer så mye. Jeg prøvde å hjelpe meg, men det var for sent. Det var bare int. Det var faktisk bare int av meg, så det var faktisk helt krise. Jeg merket det ikke mer engang. Kale, hva er det? Hvor døde du? Jeg vet ikke hvor Kale døde, men jeg tror du... Nei, jo, det var MS, for jeg døde det samme. Ja. Might have lost. Yeah, I think so. Yeah, just the supports left, som helvis. Jeg har 15 sekunder på respawn, that's it.
MF is back now. Pog, skuddy Pog. No. Det var hans. Det hadde så god sjanse til å bli et bra game. Ja, team player friendly. Ja, det var det. Jeg tror ganske mye. Det var helt krise. Det shouldn't be playing now. I'm going to bed. Alright, Bert. Wait a moment. Den har enda ikke...